Hei, jeg vil starte en ny serie, survival-serie. Labyrinten, vil jeg kalle den. Ja. Great Moonlight. Jeg fikk bare lyst til å lage en liten serie. Spille litt. Labyrinten var det jeg kalte den. Hvis dere vil jeg skal legge til modder inni her, så må dere bare si det. Fordi det kan vi kanskje få bruk for denne serien. Jeg tenker det skal komme en ny episode hver uke. Men kanskje noen uker så blir det ingen, og kanskje noen uker blir det 2 episoder. Så blir det ikke verdt. Bare tenk vi skal samle inn litt tre, så at det hugger stein, så kommer oss ut av denne jungelen. Ja. Ja, det er på en måte litt annet. Jeg kan dra litt videre. Skal alt være på nærmere oss, det er det. Så skal vi bygge et hus, jeg vet ikke hvor. Og hvordan det skal være enda i hvert fall. Og jeg tenker å bygge et stort tre ute. Men jeg tror ikke vi rekker å begynne på et hus før episoden er over. For da kan dere sikkert kommentere hva jeg skal bygge, og så kan jeg på en måte ta serien med dere. Det blir veldig gøyere, da. Hvis dere vil se så mye av at jeg hugger tre, så bare sett på pausen nå. Sånn, da tenker jeg det var nok ord for en liten stund. Så bare vannet på dette kanten. Så veldig kult ut. Ja. Så kan vi bare prøve å finne en plass der vi kan bo. Litt ut i senga. Ja, nå får vi mat og drikke sauer og sånn. Det er veldig bra. Stort sopp. Bra. Så jeg tror vi skal kalle denne serien for Labyrinten. Bare vent litt. Oi, ja. Bare vent litt. Der. Nå skal vi bare vise noe. Så jeg prøver å komme over til fjellet. Wow, da måtte jeg nysse. Ja, nå var det mer enn nok til sånn da. Da er det der. Ja. Jeg tenker i hvert fall at vi kan ha med noen mobs. Da er det sånn at jeg tenkte kanskje Floating Ruins, som er på 1.8. Det kunne vært ganske fint. Det kunne være litt sånn. Jeg har veldig lyst til at dere skal være med i serien og få snakke sånn at det blir en serie med i videoen. Jeg skal ikke jobbe noe på uten å filme, eller uten å høre på dere. Men ok, dere kan si om dere ikke vil ha mods, eller om dere egentlig vil ha mods på denne serien. Ja,
har hus oppe der. Sånn at det er høyt, og hvis du kan ha en mod, så kan du ta floating og ruins, og da er vi høyt oppe lufta. Nei, da er det sånne ruiner på en måte. Da er det chester og spawners oppe i lufta. Den er veldig kul, men... Ja. Det er bare hvis dere vil da. Sånn, jeg forteller hvor mange som vil og hvor mange som ikke vil. Hvis det skal bli bra. Ja, jeg håper virkelig dere liker. Jeg kommer til å like denne serien. Fordi jeg tenker at det skal være hovedserien i videokanalen, i hvert fall for meg. Vegard, kompisen min, blir usikker på hva. Han skal også ha en hovedserie for seg selv. Skal han en eller to serier for oss selv. Denne PvP-serien som jeg har lagt ut veldig masse på, det er ikke min egen, det er bare begge sin. Dessverre har jo han Vegard ikke vært sin her, så jeg har egentlig lagt ut mesteparten, så vi hadde 2 episoder da, men der måtte vi slette. Ja, da vi får mer subs kan vi begynne å ta challenges, og rett og slett begynne å høre mye mer på dere. Altså, da vi på en måte blir litt eldre, får masse subs, så kanskje det blir en jobb, og da legger vi ut veldig mye. Da er ikke det lite som skal gjøres. Da tipper jeg vi får ganske bra. Ja, men jeg håper i hvert fall det blir noe bra her ut av dette. Denne serien i hvert fall. Håper det kommer noe bra ut av kanalen vår. Kanskje dere kjenner oss igjen hvis dere møter oss og sånn. Det kunne i hvert fall litt kjekt. Eller det er backstage. Ja. Så jeg egentlig bare håper at dere liker videoene våre og følger med på det vi gjør. Det vil være veldig kjekt for oss. Det vil vi også være veldig glad for. Ja, det hadde vært utrolig for oss. Så jeg bare håper at dere vil følge med på kanalen vår, subscribe, like videoer, og ja, forstå hvorfor vi gjør dette. Det er ikke bare fordi vi vil, men ja. Challenger kommer vi ikke bare gjøre for oss selv, men mest for dere. Jeg har hørt at disse som ser på YouTube liker veldig mye challenges. Så da skal dere få noe sånt. Men det tror ikke vi skal gjøre før vi har fått litt mer subs, eller flere som ser på oss. Ellers så blir det litt sånn, ja. Akkurat nå kommer natta. Her må man ringe på denne tekstpunkten da. Hvis dere lurer på hva den heter og vil ha den, så heter den Jumpy Acorn mellom 32X. Jeg kan sikkert vise dere den video hvordan man laster ned og sånn etter hvert. Hvis dere vil det. Bare det kan dere også skrive i kommentaren. Ja, jeg skal sjekke hvor lenge det har vært. Oi, det er litt over 9 minutter. Der var bare å avslutte dine episoder snart. Jeg håper i hvert fall dere likte og likte å høre om en ny serie, og at dere vil se på den. Det har det vært veldig kjekt for oss i hvert fall, som eier kanalen, å høre at folk liker, ja, det vi holder på med, det vi gjør. Det blir vi i hvert fall veldig glad for. Så jeg håper virkelig at dere ser på kanalen vår. Bare håper det. Please subscribe og like. Da blir vi veldig glad.